Vi hører jo i nyhetene om hvordan Kreml støtter grupper i Europa som mot europeisk integrasjon. Valg, russiske valgobservatører uttrykte sterk kritikk mot, mot folkeavstemningen i Skottland. Men det var jo regelmessigheten med det, ikke sant? Fordi dette også passer inn i et sånt bilde om at liksom, fragmentering er noe, noe bra. Og de støtter jo aktivt uttalt høyrepopulister i Frankrike, i Storbritannia. Og de får jo også mye kjærlighet tilbake også. Marine Le Pen fra Nasjonalfront i Frankrike har jo sagt at Putin en av de klokeste menn og lederne hun kjenner. Sammen har jo Nigel Farage i UKIP har også sagt noe av alle dette. Og det samme ser vi hos Rik og andre deler av EU. Men det jo ikke bare populister, altså vi ser også at ulike folk og bevegelsesgrupper rundt makteliten i Kreml har også uttrykt sin støtte finansielt moralsk til ulike nyfascistiske og nynazistiske partier. Og vi trenger egentlig bare å se til Krim. Da Russland kalte inn valgobservatører for å liksom bekreftet at dette her var foregikk etter innførende rammer, så inviterte de altså folk med klare uttalte sympatier med nynazistiske og nyfascistiske partier. Et unntak var Die Linke, det tyske populistiske partiet. Men på denne måten har altså russisk utenrikspolitikk assosiert seg med europeisk høyre, som da imot integrasjon. Og så det andre eksempler som jeg ikke skal dvele ved, som det er ikke helt nytt. Russland har jo aldri hatt sett det som sin interesse av et veldig sterkt EU som er basert på markedsøkonomiske prinsipper og så videre. Det er jo bare å peke på Gerhard Schröder og den Nord Stream gassrørledningen, eller for eksempel i dag med støtte til andre prosjekter, som også har med gass og energirørelsen, South Stream, som går på utsiden av vår strid på en måte med reglene i de indre europeiske energimarkedene. Og som også egentlig, hvis vi ser på det, har en veldig klar politisk betydning, og ikke veldig åpenbar økonomisk begrunnelse. Og så videre og så videre. Ikke? Rekrutteringen av bulgarske, kroatiske, serbiske parlamentarikere. Når man summerer opp alt dette, så ser man at dette ikke bare handler om Ukraina, men dette for Russland handler i veldig stor grad om EU. At Ukraina på sånn sett er i fronten i det som man kan kalle en slags forsøk og kamp på å svekke EU, som faktisk er blitt en stadig større trussel mot Putin-regimen, slik det er blitt innrettet. Og sånn sett så kan vi kan angripe mot Ukraina var egentlig mot EU helt flere fra begynnelsen av, og vi kan sette sånn sett egentlig ikke frakoble de to fra hverandre. Så det ene målet som handler om forhold til stater, det andre nivået når det gjelder strategisk relativisme, er som sivilsamfunnet. Ikke sant? Hvis vi tenker på hvordan russisk TV og politikere snakket om demonstrasjonen på Maidan, så var liksom det grunnleggende at dette kan jo ikke skje. Ikke sant? Det kan jo ikke skje at en million mennesker tar den risikoen bare for en handelsavtale, eller bare for et ønske om lov og rett. Så selvfølgelig ble forklaringen at CIA stod bak, eller EU, eller Sverige, eller Moloven. Det er veldig viktig å huske på at denne typen sivilsamfunnaktivisme er veldig truende for russiske regimene. Ikke sant? Det trenger bare å se tilbake til 2011 og demonstrasjonene i Russland som tiltok stadig sterkere kraft da, og som litt nok ebbet ut, men var en ganske stor trussel for Putin-regimen. Jeg tar i mente også at da dette med Ukraina er russet opp, så ble det også passert en rekke lover innad i Russland som berørte dette med sivilsamfunnets kår og vilkår, blant annet dette med lover om fremmedagenter,
hvor alle som da mottok støtte fra utenlandske myndigheter måtte registrere seg som fremmedagenter. Så liksom det handler ikke bare om Ukraina, det handler ikke nødvendigvis bare om Russland for en slags skyld, men litt som synet på sivilsamfunnet. Og dette igjen er et sånt spesifikt syn på verden, om hvordan frie og horisontale organisasjoner ikke kan eksistere, men det er bare en del av et større plott. Det er i hvert fall slik det fremstilles. Og det gjelder som sagt ikke bare Kiev og Moskva, men overalt. Altså, vi er alle marionetter, altså dette er fremstillingen da. Vestlige aviser er under angrep, ikke sant? At tyske aviser skiver og stikker Russland er bare fordi de får støtte fra USA, ikke sant? Men samtidig så bruker jo russerne litt spille på det samme. De gir penger til tenketanker, og de støtter ulike lobbyorganisasjoner og spiller på mange måter det samme spillet tilbake. Og igjen for å gå tilbake til Snyder, så kaller han dette her en form for omvendt postmodernisme. Og hva betyr postmodernisme? Postmodernisme handler liksom om at det finnes ingen avsluttet sannheter, det finnes liksom bare relative sannheter, alt er egentlig bare et orkester av ulike stemmer, og vi kan egentlig ikke konkludere noen ting som helst. Hvis du ser en ting, så kan jeg alltid si noe annet. Og når jeg anvender postmodernisme, så bruker man dette aktivt som en del av for å plante bilder og skape assosiasjoner for å danne en virkelighet. Og derfor er informasjon en veldig viktig del av det som er kjent som for typisk hybridkrigføring, ikke sant? Som ikke bare har med menn på bakken, men også har en viktig moment når det gjelder informasjonsmanipulering. Og det er for markedsføring, ikke sant? Og hva består det? Jo, ukrainere er alle fascister. Til tross for at dette har vært en ganske venstrevridd demonstrasjon til hvis hovedbudskap har vært egentlig ønske om en fungerende rettsstat. Og det er også blitt fokusert veldig mye på det geopolitiske, ikke sant? Det er amerikanernes feil. Det er ikke nødvendigvis fordi amerikanerne er så sentrale i dette, men det er fordi amerikanerne er liksom en sånn retorisk kraft i europeisk politisk diskurs, ikke sant? Som har stor retorisk klangbunn på alle politiske riktige. Og dette er blant annet da rettet mot europeiske venstresiden. Og det ser vi også at det fungerer på veldig mange måter. Og de kanalene de bruker er jo velkjente. Det er Russia Today, og nå sist ut nyligen Sputnik, som er en slags russisk forsøk på BBC World, som er ledet av en mann som heter Dmitri Kiselyov, som er en kalles for liksom Kremls sjefpropagandist. Men uansett, altså, de skaper en slags kakofoni av stemmer, en sånn relativisering, hvor de sår tvil om alt, sånn at liksom, alt mulig vi vet er egentlig usikkert. Og det gjelder tenketanker, det gjelder journalister, historikere, og også internasjonal rett. Også. Det blir alltid liksom relativisert hvordan, ok, vi gjør dette i Krim, men hva dere gjør i Kosovo, ikke sant? Alt blir bare en sånn relativisering, hvor liksom ingenting blir vi kan liksom ikke vite noe. Og dette var for så vidt ganske effektivt med konfliktens første måneder. Altså, det var veldig sånn stor usikkerhet, politisk usikkerhet i Europa, liksom hvordan vi skulle forstå det, hvordan vi skulle tolke det, hvordan vi skulle henvende oss og forholde oss til alt dette. Og igjen, Snyder siterer Kennan, George Kennan, da, hans lange telegram fra Moskva i 1944, hvor han da sa at her sier i Sovjetunionen, her sier menn hva som er sant og hva som er feil. Og sannheten som sånn er et politisk verktøy. Snyder da siterer, han sier liksom at det handler ikke om liksom sannhet i en mer sånn relativ forstand, det handler liksom om ganske sånn enkle aristoteliske prinsipper om liksom ikke selv motsigelse, at man liksom ikke kan være her og ikke her samtidig. Og han lister opp en rekke eksempler som er veldig interessant, men som er kommet, som er svart på hvitt påtrykk der ute, sånne ting som at det er ikke noen som er selvmotsigende, hvor de sier på den ene siden det er ikke
ukrainsk stat, men på den andre siden så den ukrainske staten veldig undertrykkende. For eksempel, det ikke noen ukrainsk nasjon, men alle ukrainere nasjonalister. Det ikke et ukrainsk språk, men Russland tvinges til å snakke det. Russland en stor makt, men Russland en liten makt, som samtidig blir dyttet rundt. Russland redder Europa fra fascisme, men fascisme vel ikke så gærent likevel. Det som liksom, hva skjer da når dette ikke lenger spiller noen rolle? Hva skjer da når en regjering som har et opphengig homofile, som følger en etnisk utenrikspolitikk, delvis rehabiliterer hitter, arrangerer rundt og protester, har en personlig skurt, støtter fascister i Europa og Ukraina, liksom, hva betyr det når de presenterer seg som antifascistiske? Da siterer man Orwell og sier liksom at da har vi kommet til en situasjon hvor vi har mistet en del av sitt landområde, og de her i dag okkupert av et fremmed land. Og det veldig viktig å ha i mente når vi liksom skal prøve å forstå det. Det liksom innledningen min, men det vil egentlig bare forsøke å tegne et bilde av konflikten som sådan, med kanskje en veldig logisk sånn, pitch-up til det mer atomvåpen spesifikke, men ja, da har vi i hvert fall gitt bakgrunnen. Det er diskusjonen om atomspørsmål. Å begynne med å poengtere at Østeuropa har alltid stått sentralt i europeisk sikkerhetspolitikk. Da geopolitikk ble introdusert som fagfelt for 300 år siden, så var fokus på det samme på Østeuropa. Den som hadde kontrollen med Østeuropa hadde en god sjanse til også å få kontroll med det meste av den eurasiske landmassen. Og altså bli en trussel mot de store maritime maktene. Etter første verdenskrig så de tyske revansjistene og de nye statsdannelsene i Østeuropa som kunstige. De sto i veien for det tyske ledelsesrang. Etter 2. verdenskrig så fikk de østeuropeiske statene rollen som bufferstater for Sovjetunionen. Og den kalde krigen kan på mange måter leses som en kamp nettopp om Østeuropas plassering i det politiske bildet. Og den kampen vant som kjent Vesten. Den kalde krigen ble avsluttet gjennom forhandlinger og avtaler. Og så like etterpå falt Sovjetunionen sammen. Dette var altså to forskjellige begivenheter. Men da Sovjetunionen falt sammen og russerne trakk seg tilbake fra Østeuropa, så oppstod det, slik russerne ser det, et tomrom, og tomrom er til for å fylles. Det er gammel og fortsatt gjeldende russisk tankegang. Så det som da skjedde da EU og NATO gikk østover, det var sett med russiske øyne, helt etter oppskriften, akkurat det som måtte skje, enda så lite de likte det. Russland var i løfta, kunne ikke gjøre noe med det. Men legg merke til, i tilbakeblikk, det som skjedde i 1999, da Vladimir Putin stilte i valg, og i valgretorikken sier han at det sovjetiske sammenbruddet, var den største geopolitiske katastrofen i det 20. århundre, større enn 2. verdenskrig. Han kunne fortsatt ikke gjøre noe med det som skjedde, men kritikken ble veldig tydelig i 2006, og det begynte å toppe seg i 2008, da man i NATO diskuterte en NATO Membership Action Plan for Ukraina og Georgia. Så kolliderte man altså i spørsmålet om Ukraina noen år senere. Da var Russland igjen ute av grøfta, og da kunne Russland gå til, så å si, motattakk. Man kjente seg i stand til det, og man kjente at dette nok var nødvendig av sikkerhetspolitiske grunner, fordi at regjeringen i Kiev understøttet av mange vestlige politikere, staket ut retning vest som den utenrikspolitiske retningen for landet.
Det som nå har skjedd, det fortoner seg naturligvis litt annerledes, sett med vestlige øyne. For når de vestlige organisasjonene, altså EU og NATO, rykket østover, så var det fordi de østeuropeiske landene ønsket å forankre sin nyvunne frihet i Vesten. De presset på for å bli medlem av disse organisasjonene. Og for EUs vedkommende, for mange EU-lands vedkommende, så var det et stort dilemma. For i EU har man alltid veid utvidelse mot integrasjon, og typisk nok har integrasjonen gått i forkant, før man har gitt seg kast med en utvidelse. Beslutningssystemet måtte forbedres for å bli i stand til å håndtere flere medlemmer. Men her ble altså presset så stort at man ikke stod imot, og man fikk mange nye medlemmer. Og nå i 20-25 år har det hele tiden vært ganske mye forvirring om hva EU står for. Er det noe slikt som en EU-utenrikspolitikk? De forskjellige landene har sin utenrikspolitikk, men EU har fortsatt veldige problemer med å samordne seg, med å samkjøre seg. Men da Russland annekterte Krim og gikk videre inn i det østlige Ukraina, ja, da brøt man jo altså all folkerett. FN-pakten, sluttakten fra Helsinki 1975 og Budapest-avtalen fra 1994. Fremst blant kritikerne sto land som regel bryter folkeretten når de tyr til militærmakt. Med andre ord, folkeretten er blitt et leilighetsargument også i det europeiske området, også i vår region. Så en viktig oppgave i året fremover blir da å gjenskape og styrke respekten for folkeretten og ajourføre den. Ajourføre den for eksempel gjennom en norm om at ingen stat eller gruppe av stater skal ha eksklusive rettigheter når det gjelder håndteringen av sikkerhetsspørsmål i det europeiske området. Dette for å demme opp mot interessesfæren. Men det trengs mer. I tilfelle Ukraina så sto jo konflikten i lyslue før viktige aktører redan hadde begynt å snakke med hverandre. Man har ikke institusjoner som gjør det mulig for Russland og de vestlige maktene å begynne å diskutere konflikter i en tidlig fase. OSSE er inntil videre for svagt til det, og Russland og NATO-rådet brøt jo sammen med den samme konflikten i Ukraina begynte. Man trenger med andre ord institusjoner som gjør det mulig for Russland og de vestlige maktene å komme sammen som likestilte partnere og drøfte håndteringen av konflikter i tidlig fase. Med dette vil jeg vel også ha sagt at det er ikke nok å vende tilbake til status quo ante. Altså slik situasjonen var før Ukraina-konflikten kom til. For hvis man gjør det og ingenting mer, så er det veldig forutsigbart at det oppstår mye korrosjoner. Fordi at det sikkerhetspolitiske systemet er så primitivt. Man handler ensidig, unilaterale, som det heter på fint, handlinger. Og det fører fra tid til at det stokker seg. Så det europeiske sikkerhetssystemet må bygges ut og reformeres. Det er en stor oppgave, og det kan høres ut til at det er alt for tidlig å begynne å snakke om det. Men det er jo ikke farlig å snakke om det. Tvert imot så er det ganske nødvendig å snakke om det i påvente av at man skal få øreslyd for det. Det som man trenger i tillegg til folkeretten, det er etter mitt skjønn en norm om felles sikkerhet i området. Sikkerhet som noe som man ikke kan bygge alene, men må bygge sammen med sine motparter. Man kan ikke øke sin egen sikkerhet, med mindre man treffer tiltak som samtidig også styrker på andre sikkerhet. De av dere som er litt eldre vil huske at dette var altså budskapet fra Palmekommisjonen av 1982. Den ga gjenklang i mange europeiske hovedsteder, ikke i USA.
Jeg skal bare nevne at det er interessant i dag å lese Xi Jinping, som altså i sommer snakket om felles sikkerhet. Han brukte uttrykket, og hans forklaring på hva det innebar var som rett fra Palmekommisjonens bok om felles sikkerhet. Og så blir det spennende å se i den delen av verden i hvilken grad han følger opp, eller om han bruker kjøttvekta ensidig på Kinas vegne. Hvor lenge vil dette vare, Ukraina-konflikten? Ja, det kan jo synes som om den vil vare lenge, særlig fordi det er innført sanksjoner. Og sanksjoner tar det tid å avvikle. Men da får jeg minne om at tre år etter innmarsjen i Ungarn, 1956, kom Nikitaj Khrusjtsjov på besøk i USA, offisielt besøk. Det var faktisk aldri så lite stas å ha ham der. Ett år etter innmarsjen i Tsjekkoslovakia begynte forhandlingene om strategiske kjernefysiske våpen. Og mindre enn ett år etter krigen i Georgia trykket USA og Russland på omstartknappen. Det er ikke gitt at dette kommer til å vare så veldig lenge. Vi er nå til dags mye interessert i sjakk. Jeg tror at det som skjer i Ukraina akkurat nå er analogt til et fenomen i sjakkspillet. Hvis man flytter de samme brikkene flere ganger fram og tilbake, så blir det revy, blir det uavgjort. Og da jeg hørte at Kiev sendte større troppestyrker østover for noen uker siden, så var jo fortsettelsen ganske givet. Så kjører altså Russland inn forsterkninger i øst. Og jeg tror det får lov til å gå litt slik frem og tilbake noen ganger, før det forhåpentlig roer seg. Og så er resten et spørsmål om å finne et bedre politisk system for Ukraina, som tar høyde for en betydelig grad av uavhengighet for de som bor i øst. Mot denne bakgrunn, og det er vel formulert som et spørsmål i dette møtet, er vi nå i ferd med å se brudd på internasjonale avtaler om rustningskontroll og nedrustning. Og USA har kritisert Russland for at Russland tester bakkebaserte kryssermissiler som vil være i strid med INF-avtalen, altså avtalen om mellomdistansevåpen fra 1987. Og det virker som det er hold i den kritikken. Russland har kommet ut med å peke på både testing og utplassering av førerløse fly, amerikanske førerløse fly, som da angivelig også skal være et brudd på INF-avtalen. Russland har gått litt ut over taket i New Start i antall utplasserte strategiske våpen. Så der ligger taket på 1550, og de ligger vel nå på 1650. Så det er noen slike spørsmål, kritiske spørsmål, som svirrer. Men de ligger fortsatt på marginen. Det har ikke kommet til alvorlige brudd på avtaler foreløpig. Barack Obama hadde friske fraspark. Og de varte noe sånt som et drøyt år, og så stoppet det opp. Og fortsettelsen er av amerikanske observatører blitt betegnet som anti-nuclearism. Anti-nuclear, ja, man reduserer antallet deployerte som nettopp fint våpen. Men samtidig må det